19 politifolk og et ukjent tall demonstranter ble skadde i voldsomme sammenstøyter i Oslo i kveld. Det som i utgangspunktet skulle være en fredelig demonstrasjon for legalisering av hasj, utviklet seg til et blodig slag mellom politiet og rundt 1000 ungdommer i Slottsparken. Ifølge politiet bar en av demonstranterne et skarpladd våpen. Over 1000 ungdom hadde samlet seg for å protestere mot forbudet av hasj. Alt så rolig ut helt til ungdommen ankom Slottsparken, og en hasjrøykende 17-åring ble arrestert av politiet. Da smalt det. Var det fullstendig kaos. Flere politibiler ble ramponert av stein og flasker. 19 polititjenestemenn er skadd og brakt til legevakten etter opptøyene. Og flere av demonstrantene skal også ha blitt skadd. 12 av demonstrantene er pågrepet av politiet i det som i utgangspunktet var en lovlig demonstrasjon. Det er jo utrolig beklagelig at politiet går til sånne skritt. Det er helt fullstendig umotivert. Og de må jo også forstå at når det er unge mennesker som blir arrestert på den vilkårlige måten der, så vil det komme reaksjoner fra denne mengden. Politiet har pågrepet 12 personer i forbindelse med den demonstrasjonen. De fleste av disse er pågrepet i forbindelse med bruk og besittelse av hasj. Men det er også pågrepet noen i forbindelse med skadeverk og vold mot politiet. Og en av demonstrantene hadde et skarpladd våpen. Også i London ble det arrangert en marsj til støtte for legalisering av hasj i dag. Men i motsetning til Oslo gikk det hele fredelig for seg. Ifølge politiet var stemningen høy da over 4000 mennesker danset seg gjennom gatene i Sør-London.